dere har jo mye å gjøre på kjøkkenet foreløpig, ikke sant? Mm. Så dere må bare, de må bli ferdig når dere blir ferdig. Mm. Altså, hvis du ser hva som er greia, da. Oi. Wow. Fy søren, stilig. Det ble helt konge, det. Dere har gjort det ferdig, dere? Det har vi. Ja. Og nytt kjøleskap. Og... Fy søren, så deilig. Å, herlighet. Det er sånn kjøkkenet skulle ha sett ut helt fra starten. Da. Jeg skjønner ikke at det er samme kjøkkenet. Nei. Er du litt fornøyd med at du slipper bygge nå i helgen? Ja, veldig. Ja, det var deilig. Fy søren, hvor fint det ble. Tenk det sånn at du begynte på det nå i helgen. Ja, det var deilig å se at det var ferdig. Mm. Også med de detaljene som gjorde at det virkelig kom til sin rett, egentlig. Ja. Mm. Jeg håper dere liker dette her. Dette tror jeg blir veldig bra. En, to og... Vær så god. Oi! Åh, så fint! Heftig! Så stilig! Utrolig fin! Må se på taket! Ja. Åh! Som andre ord, det er greit. Ja. Veldig kult. Utrolig kult. Ja. Jeg hadde aldri drømt at det skulle bli så fint. Nei. Aldri i verden. Og se på den døra. Hei! Ja, den har jeg laget. Jeg fikk hjelp av Jonas, så vi lagde den døra. Og så er det litt annerledes, siden vi ikke ville ta noe takhøyde. Mm. Så ville vi heller da, så tenkte vi, ja, da setter vi lys langs veggen i stedet for. Ja, det var skikkelig. Og de er jo bare å fyre opp. Så dere er fornøyd? Ja, vi er mer enn beyond. Veldig bra. Jeg har en liten ekstra ting til dere. Ok. Og hvis dere ser den der klumpen der, ja. Det er jo pipa. Ja. Vi har fått brannvesenet her. Vi har også tatt og lagd en helt ny pipe, helt fra kjelleren og helt opp til taket. Åh, det var en lettelse, for det har plaget oss. Jeg blir bare sånn glad langt inn i sjela. For det er så utrolig fint. Det er langt over forventningene mine. Ja, å komme inn her, det var som å komme på et spa. Ja, det å få en sånn felles drøm i oppfyllelse, det ble sterkere enn jeg kunne forestilt meg, egentlig. Først så vil jeg si takk for meg. Mm. Men så har jeg også ordnet sånn at dere har 10 000 kroner hos byggmaker. Ja. Så hvis dere skal ha materialer til å fikse opp litt mer her og der, ja, så stikker dere der, og så får dere det. Tusen takk. Okay. Tusen hjertelig. Bra. Klem. Dobbel klem. Dobbel klem. Veldig bra. Kos dere masse. Tusen hjertelig. Lykke til, da. Ja, takk. Yes. Ha det. Ha det. Ha det godt. Den jobben Otto har gjort her, det endrer jo hele hverdagen vår. Det er en gavepakke av dimensjoner. Det er så bra. Jeg ser frem til å fortsette nå. Det gjør jeg absolutt. Og jeg ser også at Katrine kan gjøre mer enn jeg trodde, og kanskje hun trodde selv også. Og Otto er en kjernekar, selv om han kjefter og smeller litt innimellom, så har vi jo trengt det. Blir vi gamle da, i det huset her? Det er likevel. Blir gamle i det huset her. Og jeg er utrolig glad for at vi fikk hjelpe denne familien så mye som vi gjorde. Og jeg er helt sikker på at de har mye mer motivasjon til å hjelpe mange flere.